Jeg kan fremdeles si god morgen. Jeg føler det litt sånn... Ja, selv om det god middagstid for formiddag, oss, det men, morgen for de fleste andre. Sånn det. Denne mandagen i hvert fall. Vi har fått veldig stanslige gjester. De har jo fulgt oss gjennom sendingen. Vært litt sånn læregutter og piker på Dum. Jeg er pike og de er læregutter. Du har vært hos Finn. Har du lært noe om blomster i dag? Ja, veldig mye egentlig. Og det var veldig godt, for at jeg får jo mye buketter og sånt, så det er liksom greit å ha det på stell. Når jeg kommer hjem, så skal jeg, hvis det er vått rundt, altså hvis jeg har sånn klut rundt, så kan jeg sette det rett i vase, men ikke ha for mye vann i. Og så hvis det ikke er klut rundt, så må man kutte. Wow, Ja, så Det bra. er jo veldig bra lært tips. mye. Alexander og Bettan har jo hjulpet Wenche med å lage berlinerboller. Alexander hadde aldri gjort det før. Har lyst til å... Se for et Men Alexander resultat. blir sikkert veldig glad hvis du smaker den likevel, Didrik. Ja, men jeg har jo spist så mye allerede. Ja, selvfølgelig. Altså, jeg må jo smake. Skal vi se. Skal alle se på nå da, mens jeg smaker? Ja, nå skal alle se på når du smaker. Alexander, Du må jo få Jeg en. vet jo hvordan det smaker. Du må jo få Ja, en. dere har vært flinke i hvert fall, det kan vi si med sikkerhet. Men det er Nei, jo... forresten, jeg kan ikke ta, jeg skal spille Ja, du skal litt spille. tråden ut. Ja. Men det er jo Du ikke skal noe spille en enkel sak å gjøre hjemme, men det er veldig morsomt hvis man er interessert i å lage noe vanskelig. Du må sette av en da. Ja, og du må sette av en dag. ja. Flinke var dere, og du nevnte her at du skulle spille en trudelutt. Og da lurer jeg på, for det er jo derfor dere er her, for dere hadde sommershow i Tønsberg i sommer, og nå skal dere ut på turné. Hadde premiere i Drammen. Jeg var også for blomster og boller. Ja, ikke sant. Men Jeg liker å synge sammen. liker å synge sammen. Og vi fikk høre litt grann i stad. Jeg har litt lyst til å... Ja, Kan ikke vi dere gjør bare det sette i gang samme så vi som får dere en liten hørte i smakebit? stad, Vi tar den samme. Starter du, Didrik? She gets too hungry for dinner at 8. She loves the theater and never comes late. She never bothered with people she'd hate. That's why the lady is a tramp. She likes the free, fresh wind in her hair. Life without care. I'm broke, it's out. Hey, it's California, it's cold and it's damp. That's why the ladies, that's why the ladies, that's why the ladies are tramp. Ja, det lover godt for showet som også nå er på turné rundt omkring i landet. Dere jobbet selvfølgelig da sammen i sommer, så skjøv dere vekk Didrik en stund, og så dro dere på juleturné. Ja, det er han som skjøv oss vekk, og så var det, Det var sånn det var. og Edvard Hansen som er han, og så var det vi to på tur, og nå er vi reunited, som man sier på norsk. Og det er vi glad for. Ja, vi også. Det er veldig, veldig hyggelig. Og vi skal til flotte konserthus rundt omkring. Ålesund, Trondheim, Bergen, Stavanger. Jeg ble veldig sånn positivt overrasket når jeg så den turnéplanen. Jeg bare, oi, jøss, skal vi dit? Og der, oi, oi, der, og der, og der, På oi. Oslo konserthus avslutter vi 8. februar. Ja, det blir veldig kult da. Så Ja, vi gleder oss. Vi kjenner publikummet vårt og vet hva de vil ha, ja, kan man si. det Dere er ikke lei av hverandre, dere da? Dere Nei. to? Nei, Nei. Nei. det er gøy. For jeg kommer inn som en sånn slags, Buffer? ja, og liksom bare løser opp alt, og hver gang det er et eller annet, så er det jo, altså det er jo der det på en måte foregår. Da kommer jeg inn på en måte i midten her sånn. Så konflikten er mellom de to? Nei, det er jo Nei, ikke det er mer sånn hvis vi men- trenger en kaffe og sånn. Så kommer jeg inn og så bare, hei, her, nå er vi litt stresset, nå roer vi oss ned med en deilig kopp kaffe også. Og så løser alt seg. Nå kan dere bruke den til blomsten nå, forresten. Ja, Ja, Nei, men du det kan er bruke oss til fint. boller. Alle, vi sklir så godt inn i hverandres Yes. musikalske Verden. verdener. Det er så fint. Og det er det som er så gøy med denne trioen også. Det er sangmessig, spillmessig og Ja. låter Allsidig og konsert er historie. det. Og alt kan man blande. Men felles for dere tre, altså dere er jo veldig nær knyttet til Grand Prix. Ja, vi har tre. tross alt vunnet det. Faktisk. Alle tre. Alle tre. Ja, vi- Får vi noe gjensyn med Grand Prix-slagere på showet, eller? Ja, får jo det. Skulle tro det. Ja. Vi har laget litt kult rundt det, og så får man Ja, vi også... vil liksom overraske publikum. Vi vil at de skal få akkurat det de venter, men også at gjør de det på den måten. Så at de liten får en twist. skikkelig smil om munnen når de går ut. det blir på en måte ikke Grand Prix-slager over en lav sko på en måte. Det er ikke Nei. så mye, det er jo ikke et Grand Prix-show. Nei. I den forstand, Elisabeth er men det er høy klart at men publikum, jeg tenker at publikum får det de forventer, pluss litt til da.
Jeg får litt opera og litt fra den siden som vi blander oss opp i, og så er det litt klassisk, og så er det Og alt det andre de forventer. folkemusikk og litt fine tekster og litt humor og litt av hvert. Men Didrik, det er ikke sånn at da Bettan og Alexander sitter på bakrommet før dere skal på og snakker om sånn Jeg husker da vi vant den internasjonale Melodi Grand Prix-finalen. Jeg sitter mye alene og griner. Ja. Og han kommer seg. Ja. Godt. Ja, så dere hoverer ikke. Didrik kommer i den Hoverer fineste ikke. bilen, da. For å si det sånn. Hvem er sjefen i gruppa? Det er ikke så mye sjef her. Nei. Nei? Det fins ikke Men sånn. de gamle er eldst, på en måte. da. Ja, og de yngre Det er jo noe med det. Ja, så det er en slags sjef likevel. Så implisitt Ja, lady nei, in altså, chat det er, der. men jeg syns det er viktig at vi på en måte vi har jo en sånn policy at det er noe med erfaring. Vi hører At på no- storesøster. Ja. Og så er det en annen ting. Jeg merker litt forskjellen på når jeg begynte og nå, og de sitter veldig mye på nett under prøver og sånn, så vi må liksom Ja. vi må si fra. Nå legger vi mobiltelefonen i veska. Å ja. Ja, hun har blitt tatt, hun òg, altså. Ja da. Men det er en annen sånn tradisjon. Ja, ikke sant? Ja. Men altså, det er jo sånn man skulle kanskje tro at ikke sant, det er dere som er de viltre, men så har vi liksom fått på øret at den mest gærne av dere er jo deg, Bettan. Ja, kanskje. Det er hun som har fått oss til å være viltre, på en måte. Ja. Jo da. Hva er det gærenheten hennes ligger i? Ja? Ja, hva er Det det? får man på en måte se på konserten, Ja, altså. Det kommer fram på scenen, ja, altså. Ja. Der er det folk som betaler for billettene, og da skal Men Bettan er jo en Måtte vi showgirl, røpe og hun har jo veldig mye å spille på. Både musikalsk og sånn Ja. artistisk så Finurligheter. det kommer veldig mye morsomme ting, og det er jo helst altså når vi har prøver, som de morsomhetene ofte kommer fram, Ja. så mye av Det det er sier jo vi, det må vi mye gjøre av det på er jo på en konserten måte Mye av det skal skånes for den vanlige publikummer. publikum. Ja. Men vi får se et veldig fint spekter av alle oss tre på konserten. Altså. Det er veldig hyggelig. Må ikke røpe noe, da. Nå når dere er på turné, får dere komme litt innom Grand Prix igjen, for du er jo broren din er med, stemmer ikke det? Herregud, det var... Gratulerer til broren din. takk. Ja. Det var stort, altså. Ja, det var det. Altså, jeg merka jo at jeg fikk skikkelig sånne nerver. Jeg hadde konsert sjøl oppe i Hummelvik på lørdag, og gikk jo på scenen akkurat samtidig sånn cirka som broderen. Og jeg merka at jeg var så nervøs, altså. Ja. Og så var det liksom de to første var ropt opp, og så var det bare én plass igjen. Tenkte jeg liksom ja. Så det var utrolig spennende, og det blir morsomt å følge han videre. Man merker liksom Soli Tangen-talentet Ja. i lillebror òg. Ja. Gir du noen gode råd, eller? Jeg bare storebror? tenker sånn, ha det gøy Ja. og kos deg, liksom. Det er nå han får oppleve det. Så har det vel gått noen rykter i avisen om at du, Alexander, også skrev en låt til Årets Grand Prix, men det kan du kanskje ikke De bekrefte? beste ryktene hittil, syns jeg. Men det er jo gøy å følge med på alt som er av Grand Prix og Emil. Og vi får vel bytte ut Didrik med Emil til Ja, neste det kan vi gjøre. Ja, men tenk på Aldri. Nei. nå som dere tre er Grand Prix-erfarne og har show sammen, skal vi ikke få en ny sånn Grand Prix-gruppetrio Jo, vi får det på konserten. på konserten? Det er noe som skal være eksklusivt òg. Ja. Ja. Men det er jo altså sånn at når tre mennesker på en måte møtes, skal jobbe sammen med vidt forskjellige liv og forskjellige sjangere, hva er det liksom med dere tre som gjør at en, dere trives så godt sammen, og to, at showet blir en suksess, tror dere? Det er vel, ja, hva skal man si, det er jo for det første, jeg tror vi rekker ut til folket. Folk har en slags identitet på oss. Og innbyrdes så liker vi å dele. Ja, vi er rause mot hverandre. Vi prøver ikke å finne liksom hvem er det som styrer. Vi hører på hverandre hele tida. Det er kjempegøy. Så er det en blanding i repertoaret som jeg tror fenger det store publikummet. Så Ja, vi er litt like òg. Vi er litt forskjellige, men veldig like. Særlig Bettan. Bettan er likest. Ja. Vi må bare ønske dere lykke til på turneen, som ender altså i Oslo Konserthus, og datoen var 8. februar. 8. Veldig hyggelig februar. hvis dere kommer da. ja. Men før det så skal dere altså rundt omkring i landet, blant Ja. annet i Olavshallen, i Ja. Trondheim og overalt. Og Jessem går Overalt. først. Jeg er først. Jessem. Tusen takk for at dere kom. Bare bli sittende litt til. Vi skal straks få høre mer musikk fra Superfamily, men først